som Sven hjalp meg med, så hang jeg ute med Sven, og så gikk det et par år, og så begynte vi å spille sammen. Sven og jeg, det var en fantastisk tid, og kanskje min største læremester nettopp Sven Zetterberg. Så det både for mor og fint å lære å spille. Både for og med Svens repertoire. I 1987, da varmet vi opp for Johnny Winter på Chateau Fjordslo, og Sven fikk denne ideen om å lage et arrangement på denne låten som heter Too Many Cooks, som jeg falt for med en gang, for den har liksom en blanding av blues og litt sånn, nesten litt impressions, litt Curtis Mayfield i seg, som falt veldig i smak hos meg. Så vi skal prøve oss på Too Many Cooks. Spices are spicy.
Bye.